Daniel kjent for disse her, altså han avleder dommere og han avleder han kan alt dette her. Men hva gjør han nå? Han mener selv at han allerede har vunnet denne kampen, ikke behøver å vinne mer. Det var ikke hans feil at Markus Lex ikke var der når han gikk til det. Det er ikke tillatt. Dette er høyst ureglementert. Dette går ikke bra. Hva er det her? Det er Bjørn og Knoke. Heres. Og se, Alunjan også står der. Daniel får ikke slippe nå. Der er Grisli, det er Big John. Mysteskroy, HCH. HCH. Tommy Gunn. Alle er imot han. La meg ikke la han slippe så lett unna. Sorry kompis, du har ikke gjort mange venner opp igjennom morgenen. Oi, ja. Alumnene slenger han inn i ringen. Og dette har blitt en lumberjack-match. Ser det ut til Sundysen, nei han kom til en small package og... Da trodde vi at det skulle være et skikkelig antiklimaks der. Men Isaksen har ikke gitt seg. Og Alumnian og den eksisterende resten står rundt ringen og passer på at her skal kampen avgjøres i ringen. Og ikke ved at han stikker av. Han har gjort dette før og avsluttet mang en av personene du ser rundt ringen her. Da er det over, tror jeg, hvis jeg treffer på den. Han bruker litt for lang tid. Han hopper. Å, bomme! Isaksen flytter seg. Og oppe. Kjendisen! Ja, da traff han. Daniel er i matta. Og det er en ny norgesmester! Det er over. Vi har en vinner. Og vi har en ny norgesmester. Og han heter Erik Isaksen.